Leksjon 1. Brainstorming-strategier. Hei, Anna. Jeg har brainstormet ideer for våre fremtidige strategier. Hei, John. Det høres spennende ut. Hva slags strategier vurderer du? Jeg tenker på å forbedre vår online tilstedeværelse og engasjement. Flott idé. Sosiale medier kan virkelig hjelpe oss med å få kontakt med publikummet vårt. Nøyaktig. Vi kan kjøre interaktive kampanjer for å tiltrekke oss flere følgere. Ja. Konkurranser og giveaways genererer ofte mye spenning. Jeg er enig. Vi kunne også samarbeide med influensere i vår nisje. Samarbeid kan utvide rekkevidden vår betydelig. Har du tenkt på budsjettet? Vi bør bevilge noen midler til annonsering og partnerskap. Leksjon 2. Forstå teknologi. Hei, Anna. Vet du hva som får en TV til å fungere? Hei, John. Jeg tror det involverer en kombinasjon av elektronikk og programvare. Høyre. Jeg er nysgjerrig på de forskjellige komponentene i en TV. Jeg også. Jeg vil også vite hvor elektrisiteten kommer fra for å drive den. Det er fascinerende. Elektrisitet genereres fra ulike kilder, som kull og solenergi. Ja. Fornybar energi blir mer populært, noe som er bra for miljøet. Absolutt. Det er viktig å forstå hvordan teknologi påvirker livene våre. Jeg er enig. Kanskje vi burde slå opp noen dokumentarer om dette emnet? Det ville vært en god idé. Å lære mer kan vekke nye interesser. Leksjon 3. Innkjøp av dagligvarer. Hei, Anna. Hvordan bærer du alle dagligvarene dine hjem? Hei, John. Jeg tar med gjenbruksposer for å bære dem. De er solide og miljøvennlige. Det er smart. Jeg ender vanligvis opp med plastposer, noe som ikke er bra. Gjenbruksposer er mye bedre for miljøet. Dessuten holder de mer. Jeg må få noen av dem. Har du en favoritttype? Jeg elsker de med morsomme design, de gjør shopping morsommere. Det høres gøy ut. Jeg tror jeg vil se etter fargerike også. Du vil oppdage at de får dagligvarehandel til å føles mindre som et år. Jeg gleder meg til å prøve det ut. Leksjon 4. Prøveklær. Hei, Anna. Hvordan måler du biste, midje og hofter når du handler klær? Hei, John. Jeg bruker vanligvis et målebånd for å få nøyaktige mål. Det er en flott metode. Hva gjør du med de målingene? Jeg sammenligner dem med størrelsestabellene til forskjellige merker. Smart tilnærming. Hva med å prøve klær i butikk? Jeg prøver dem alltid for å se hvordan de passer og føles. Det er viktig. Noen ganger varierer størrelsene mellom merkene, ikke sant? Nøyaktig. Å prøve hjelper til å unngå overraskelser når jeg kommer hjem. Det bør jeg huske neste gang jeg handler klær. Leksjon 5. Kreativ søm. Måen Anna, venninnen min Linda, syr og lager vakre klær. Hei, John.
Det er imponerende. Har hun laget noe til seg selv? Ja, hun designet en nydelig kjole til et bryllup i fjor sommer. Wow. Det må ha vært spesielt. Selger hun kreasjonene sine? Noen ganger. Hun lager skreddersydde antrekk til venner og familie. Det er en fin måte å vise ferdighetene hennes på. Jeg vil også gjerne lære å sy. Det er en verdifull ferdighet. I tillegg kan du lage unike stykker for deg. Jeg er enig. La oss spørre Linda om hun kan lære oss noen grunnleggende ting. Det høres ut som en morsom idé. Jeg gleder meg til å lære. Leksjon 6. Historien utfoldet seg. Hei, Anna. Visste du at i 1814 hadde Storbritannia beseiret den franske keiseren Napoleon? Hei, John. Virkelig? Det må ha endret seg mye i Europa. Absolutt. Det omformet politiske grenser og påvirket fremtidige konflikter. Det er fascinerende. Hvordan påvirket det Canada i løpet av den tiden? Canada var fortsatt en britisk koloni, og krigen i 1812 foregikk. Jeg har hørt om den konflikten. Det var viktig for kanadisk identitet, ikke sant? Ja. Det bidro til å fremme en følelse av enhet blant koloniene. Interessant. Det er utrolig hvordan historien former vår nåtid. Nøyaktig. Jeg tror vi bør utforske mer om kanadisk historie sammen. Leksjon 7. Karakterdynamikk. Hei, Anna. Jeg har lagt merke til at heltinnen i historie ganske ofte er en ung som sverger å aldri gifte seg. Hei, John. Det er en vanlig trope. Hva tror du motiverer den karakteren? Jeg tror det ofte kommer fra et ønske om uavhengighet eller et tidligere hjertesorg. Det gir mening. Noen ganger har hun en spesiell motvilje mot helten også. Nøyaktig. Det tilfører spenning og kompleksitet til forholdet deres. Jeg elsker hvordan denne dynamikken skaper interessante historiebøker. Jeg også. Har du en favorittbok som utforsker dette temaet? Ja. Pride and Prejudice er et klassisk eksempel. Flott valg. Karakterutviklingen er så rik i den historien. Leksjon 8. Valg av overnatting. Morgen, Anna. Når du reiser, foretrekker du å bo på hotell eller Airbnb? Hei, John. Jeg har hørt gode ting om Airbnb. Det føles mer personlig. Jeg er enig. Å bo i noens hjem kan gi deg en unik opplevelse. Nøyaktig. I tillegg får du ofte tilgang til lokale tips og forslag. Har du noen gang prøvd å lage mat på et Airbnb-kjøkken? Ja. Det er så gøy å tilberede et måltid med lokale råvarer. Det høres herlig ut. Jeg tror jeg også vil like det. Hvilket alternativ velger du vanligvis? Jeg liker en blanding av begge, avhengig av tur. Leksjon 9. Balansere livet. Hei, Anna. Jeg tror vi bør finne en balanse mellom den virtuelle og den virkelige verden. Hei, John. Jeg er helt enig.
Noen ganger er det lett å gå seg vill på nettet. Ja. Å bruke for mye tid på nettet kan påvirke kontaktene våre i det virkelige liv. Nøyaktig. Hva foreslår du for å forbedre den balansen? Kanskje vi kan sette bestemte tider for sosiale medier og holde oss til dem. Det er en god idé. Vi kan også planlegge regelmessige møter. Ja. Det vil være flott å få kontakt med venner oftere. La oss utfordre oss selv til å koble fra en dag hver uke. Jeg er med. Det vil være forfriskende å nyte den virkelige verden. Leksjon 10. Tidsstyring. Morgen, Anna. Det tar meg omtrent 20 minutter å komme meg på jobb hver dag. Hei John, det er slett ikke ille. Hvordan bruker du den tiden? Jeg hører vanligvis på podcaster eller musikk. Det hjelper meg å slappe av. Det er smart bruk av tid. Jeg kan prøve det på pendlerruten. Det burde du. Det er også en fin måte å lære noe nytt på. Jeg elsker å lære mens jeg pendler. Det får tiden til å fly. Nøyaktig. Har du funnet noen gode podcaster i det siste? Ja. Jeg har nettopp startet en serie om personlig utvikling som er fascinerende. Det høres interessant ut. Jeg skal sjekke det ut. Leksjon 11. Veieprat. Hei, Anna. Jeg vurderer å legge til brokkoli, paprika og gulrøtter i stekeovnen min. Hei John, det er gode valg. Noe annet jeg bør legge til på listen min? Hva med noen snapserter? De er sprø og søte. Det høres deilig ut. Liker du å tilsette krydder eller sauser? Ja. Jeg pleier å legge til soyasaus og litt hvitløk for smaksskyld. Enorm. Hvitløk forsterker virkelig smaken. Hva med protein? Jeg legger ofte til kylling eller tofu for et komplett måltid. Tofu er et fantastisk alternativ. Den absorberer smaker veldig godt. Nøyaktig. Jeg elsker hvor allsidige grønnsaker kan være i retter. Leksjon 12. Teknisk støtte. Hei, Anna. Jeg hørte at vi har ansatte som kan hjelpe med eventuelle tekniske problemer. Hei John, det er betryggende. Det er viktig å ha støtte når det trengs. Definitivt. Har du noen gang trengt hjelp med tekniske problemer? Ja, en gang krasjet datamaskinen min rett før en deadline. Å nei. Det må ha vært stressende. Hva gjorde du? Jeg kontaktet teknisk støtte, og de veiledet meg gjennom gjenopprettingen. Det er flott. Det er utrolig hvor raskt de kan løse problemer. Absolutt. Det gjør arbeidet så mye enklere å vite at det finnes hjelp. Jeg skal ha det i bakhodet for fremtidige tekniske utfordringer. Leksjon 13. Naturens skjønnhet. Morgen, Anna. Har du noen gang sett fantastiske landskap som føles som et maleri? Hei John, ja. Naturen kan være så fantastisk, det føles virkelig surrealistisk. Jeg gleder meg til å gå tur i fjellet snart. Det høres utrolig ut.
Vandring tilbyr så vakker utsikt. Nøyaktig. Jeg elsker den friske luften og lyden av naturen rundt meg. Har du et favoritttursted? Ja. Det er en sti med en foss som jeg elsker. Fosser er magiske. Jeg vil gjerne se det stedet med deg. La oss planlegge en fottur sammen. Det blir en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 14. Adressering av protester. Hei, Anna. Har du hørt om de siste protestene i byen? Hei, John. Ja, det har jeg. Det virker som om spenningen øker. Det er bekymringsfullt. Hva tror du driver disse protestene? Jeg tror det er en blanding av sosiale problemer og krav om endring. Definitivt. Folk brenner for deres tro, noe som er viktig. Jeg er enig. Det er viktig å ha en stemme og uttrykke bekymringer. Jeg håper lederne lytter og finner løsninger på disse problemene. Ja, dialog er avgjørende for fremgang og forståelse. La oss fortsette å følge utviklingen sammen. Leksjon 15. Det game med sokker. Morgen, Anna. Visste du at Fotballforbundet er det internasjonale styringsorganet for fotball? Hei, John. Ja. Fotball er den mest sett og spilte sporten globalt. Absolutt. Hva tror du gjør den så populær? Jeg tror det er enkelheten i spillet. Alle kan leke med bare en ball. Det er sant. I tillegg er spenningen under kamper uten sidestykke. Ja. VM trollbinder millioner av fans hvert 4. år. Jeg elsker hvordan det bringer mennesker sammen, uavhengig av nasjonalitet. Nøyaktig. Det skaper en følelse av fellesskap og felles lidenskap. Fotball er virkelig et universelt språk. Leksjon 16. Papirarbeidseventyr. Hei, Anna. Har du noen gang måttet signere et dokument eller fylle ut et skjema på et kontor? Hei, John. Ja. Det skjer ganske ofte av ulike årsaker. Hva med deg? Absolutt. Jeg husker at jeg fylte ut skjemaer da jeg begynte i min nye jobb. Det er en vanlig situasjon. Fant du det enkelt? For det meste, men noen former kan være forvirrende med alle juridiske termer. Jeg er enig. Noen ganger føler jeg at jeg trenger en ordbok bare for å forstå dem. Høyre. Det er viktig å lese alt nøye før du signerer. Definitivt. Har du noen gang gjort en feil på et skjema? Ja, jeg har en gang fylt ut en datofeil og måtte gjøre om. Leksjon 17. Lederansvar. Morgen, Anna. Har du lagt merke til hvordan i administrasjonen tar toppmannen alltid ansvar? Hei, John. Ja. Det er interessant hvordan ledelse fungerer på den måten. Nøyaktig. Selv om laget gjør feil, møter lederen konsekvensene. Det viser mye om ansvarlighet og integritet. Hva synes du? Jeg tror det er avgjørende for tillit i organisasjonen.
Absolutt. En god leder bør ta utfordringer. Har du sett denne typen ledelse i aksjon? Ja, under et prosjekt der lederen tok på seg skylden for en forsinkelse. Det er prisverdig. Det oppmuntrer teamet til å være ærlige og lære av feil. Leksjon 18. Planlegg et møte. Hei Anna, hva med neste onsdag klokken 10 til møtet vårt? Hei John, det fungerer for meg. Hvor skal vi møtes? Jeg tenkte på kaféen nede i gaten. Det er stille og koselig. Det høres perfekt ut. Jeg elsker det stedet. De har også god kaffe. Here. Det er et flott sted å brainstorme og diskutere ideer. Jeg er enig. I tillegg er det fint å ha en endring av natur fra kontoret. Nøyaktig. Har du noe spesifikt du vil diskutere? Jeg vil gjerne gå gjennom prosjekttidslinjene og eventuelle utfordringer vi kan møte. Det er en god plan. La oss sørge for at vi er forberedt på eventuelle overraskelser. Leksjon 19. Hotell vs. Motell. Morgen, Anna. Foretrekker du å bo på et motell eller hotell når du reiser? Hei John, jeg synes hoteller er finere siden de vanligvis tilbyr flere fasiliteter. Ekte. Motellet har ofte bare 1 eller 2 etasjer og mindre komfort. Ja, men motellet kan være praktiske for raske stopp på bilturer. Det er et godt poeng. De er ofte billigere også. Nøyaktig. Noen ganger er budsjett en prioritet, spesielt for korte opphold. Har du bodd på et motell du likte? Jeg bodde en gang på et koselig motell nær stranden. Det var sjarmerende. Det høres deilig ut. Det er fint å finne slike skjulte perler. Leksjon 20. Innkjøp av dagligvarer. Hei Anna, jeg er flott. Så, har du handlet mat for uken? Hei John, ja, jeg dro i går. Jeg fylte opp frukt og grønnsaker. Det er kjempebra. Jeg prøver alltid å kjøpe ferske råvarer også. Det gjør så stor forskjell i måltider. Hva kjøpte du? Jeg fikk noen epler, bananer og en haug med bladgrønt. Gode valg. Har du en favorittfrukt å spise? Jeg elsker bær. De er søte og sunne. Hva med deg? Jeg er en stor fan av druer. De er perfekte for en rask matbit. Absolutt. De er så enkle å få tak i mens du er på farten. Leksjon 21. Unik læring. Hei Anna, har du noen gang hatt en unik læringsmulighet som endret perspektivet ditt? Hei John, definitivt. Jeg deltok en gang på en workshop som åpnet øynene mine for nye undervisningsmetoder. Det høres fascinerende ut. Hva var den mest virkningsfulle delen for deg? De interaktive aktivitetene var fantastiske, de gjorde læring så gøy. Jeg elsker det. Engasjerende aktiviteter kan virkelig forbedre læringsopplevelsen. Absolutt. Det er mer minneverdig når du kan delta aktivt.
Har du prøvd å inkludere noen av disse metodene i timene dine? Ja, jeg har begynt å bruke gruppediskusjoner, og elevene elsker det. Det er flott å høre. Det oppmuntrer til samarbeid og kritisk tenkning. Leksjon 22, smakfulle ingredienser. Morgen, Anna. Jeg tenkte på matlaging og innså at jeg trenger palmesukker og chiliflakk. Hei John, det er fantastiske ingredienser. Hva har du tenkt å lage? Jeg tenker på en krydret røre. Palmesukkeret tilfører en fin sødme. Det høres deilig ut. Kombinasjonen av søtt og krydret er alltid en vinner. Nøyaktig. Har du noen spesielle oppskrifter som bruker disse ingrediensene? Ja. Jeg har en flott oppskrift på en krydret nudelett som du vil elske. Det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne prøve å lage det en gang. Gi meg beskjed når dere vil lage mat sammen, vi kan dele tips. Jeg skal sørge for å få tak i disse ingrediensene og sette en dato. Leksjon 23, historiske refleksjoner. Hei, Anna. Visste du at fra 1500-tallet til 1800-tallet ble rundt 12 millioner mennesker ført fra Vest-Afrika til Amerika? Hei John, ja, det er en tragisk del av historien. Virkningen var enorm. Absolutt. Det formet kulturer og samfunn i begge regioner. Jeg tror det er viktig å huske å diskutere disse hendelsene. Ja, å forstå historien hjelper oss å lære av tidligere feil. Det gjør det. Hva tror du er den viktigste lærdommen vi kan ta det? Jeg tror det er viktigheten av likhet og verdien av ethvert menneskeliv. Godt sagt. Å fremme bevissthet kan bidra til å forhindre lignende urettferdigheter i fremtiden. Nøyaktig. Kunnskap er et kraftig verktøy for endring. Leksjon 24, kanadiske forsvarere. Morgen, Anna. Har du lest om forsvarerne av Canada under de amerikanske invasjonene? Hei John, ja. De spilte en avgjørende rolle i å beskytte sitt territorium. Det er imponerende hvordan de klarte å drive amerikanske styrker tilbake før slutten av 1814. Absolutt. Det viser styrken og motstandskraften til de kanadiske styrkene. Vet du hvilke strategier de brukte for å forsvare seg mot invasjonene? De utnyttet sin kunnskap om landet og dannet allianser med innfødte stammer. Det er smart. Det fremhever viktigheten av enhet i tider med konflikt. Ja. Det minner oss om at samarbeid kan føre til større styrke. Jeg vil gjerne lære mer om disse historiske hendelsene og deres innvirkning. Leksjon 25, kompromisser for oppløsning. Hei, Anna. Har du noen gang måttet inngå kompromisser for å komme til en løsning? Hei John, ja. Jeg tror det er viktig for effektiv kommunikasjon. Absolutt. Det viser at begge parter er villige til å finne felles grunnlag. Jeg er enig. Har du opplevd en situasjon hvor kompromiss var nødvendig? Ja, under et gruppeprosjekt hvor vi hadde ulike meninger om retningen. Det er en vanlig utfordring.
Hvordan klarte du å komme til en ny plan? Vi diskuterte våre synspunkter og kombinerte de beste ideene fra hver side. Det er en flott tilnærming. Samarbeid kan føre til innovative løsninger. Nøyaktig. Det er en verdifull ferdighet å ha i både det personlige og profesjonelle livet. Leksjon 26. Keisere opprør. Hei Anna, visste du at Kublai Khan var den første ikke-kinesiske keiseren av Kina i 1279? Hei John, ja. Det er fascinerende hvordan han etablerte Yuan-dynastiet. Nøyaktig. Men til slutt gjorde kineserne opprør mot mongolsk styre. Høyre. Harmen vokste på grunn av tung skattlegging og kulturelle forskjeller. Hva tror du var nøkkelfaktorene som førte til opprøret? Jeg tror det var en blanding av sosial urettferdighet og ønsket om uavhengighet. Absolutt. Det er interessant hvordan historien ofte gjentar seg på den måten. Ja, og det minner oss om viktigheten av å forstå ulike kulturer. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å lære av historien kan forme en bedre fremtid. Leksjon 27. Rettidig forsendelse. Morgen, Anna. Har du noen gang håndtert klausuler for å sikre rettidige forsendelser i en kontrakt? Hei John, ja. Det er avgjørende for å opprettholde gode relasjoner med kunder. Det synes jeg også. Hva inkluderer du vanligvis i disse klausulene? Vanligvis spesifiserer jeg leveringstidslinjer og straffer for forsinkelser. Det høres fornuftig ut. Er det andre tiltak du tar? Ja, jeg skisserer også kommunikasjonsprotokoller i tilfelle uforutsette problemer. Flott idé. Å være proaktiv kan spare mye hodepine senere. Nøyaktig. Alt handler om åpenhet og tillit til virksomheten. Definitivt. Tydelige avtaler fører til smidigere drift. Leksjon 28. Bekjempelse av klimaendringer. Hei Anna, jeg tror at alle må gå sammen for å bekjempe klimaendringene. Hei John, absolutt. Det er et globalt problem som berører oss alle. Hvilke handlinger tror du er mest effektive? Jeg tror å redusere karbonutslipp og fremme fornybar energi er nøkkelen. Det er gode poeng. Hva med individuelle handlinger? Enkle ting som resirkulering, spare vann og bruk av offentlig transport hjelper også. Ja. Hver liten handling teller for en større effekt. Nøyaktig. Det handler om å skape en bærekraftig fremtid sammen. Jeg elsker den tankegangen. Kollektiv innsats kan virkelig gjøre en forskjell. Leksjon 29. Sunne vaner. Hei Anna, jeg har fokusert på å spise mer grønnsaker i det siste. Hei John, det er en god start. Har du også trent? Ja, jeg har prøvd å inkludere daglige treningsøkter i rutinen min. Det er fantastisk. Hva slags øvelse liker du? Jeg elsker fotturer og sykling. De holder meg aktiv og koblet til naturen. Det er gode valg.
Jeg liker yoga for fleksibilitet og avslappning. Yoga høres fantastisk ut. Det er viktig å balansere styrke og oppmerksomhet. Definitivt. Det handler om å finne det som fungerer best for deg. Jeg er enig. Sunne vaner fører til en lykkeligere livsstil. Leksjon 30. Korrupsjonsregler. Morgen, Anna, synes du hvert selskap bør ha strenge regler om korrupsjon? Hei John, absolutt. Klare regler er avgjørende for å opprettholde integriteten. Jeg er enig. Det må være veldig tydelig for alle ansatte hva som er akseptabel oppførsel. Ja, åpenhet i retningslinjer bidrar til å forhindre uetisk praksis. Hvilke strategier tror du effektivt kan håndheve disse reglene? Regelmessige treninger og åpne diskusjoner om etikk kan hjelpe mye. Flott idé. Det oppfordrer ansatte til å si fra hvis de ser noe galt. Nøyaktig. En integritetskultur fører til et sunnere arbeidsmiljø. Jeg kunne ikke ha sagt det bedre. Sterke grunnlag er nøkkelen til suksess. Leksjon 31. Arthur Ashe. Morgen, Anna, visste du om Arthur Ashes historie? Hei John, ja. Han var en så inspirerende figur innen sport. Absolutt. Det er tragisk hvordan han fikk HIV-viruset gjennom en blodoverføring. Jeg vet, det er hjerteskjærende. Han kjempet mot stigme og økte bevisstheten. Arven hans er utrolig. Han viste styrke i motgang. Ja, han tok til orde for utdanning og tilgang til helsetjenester. Jeg beundrer motet hans. Det er viktig å hedre slike ledere. Definitivt. Bidragene hans gikk utover tennis. Jeg vil gjerne lære mer om hans innvirkning på samfunnet. Leksjon 32. Aotearoas beauty. Hei Anna, har du sett jordene og skogene på New Zealand? Hei John, ja. Regnet gir dem en vakker grønn farge. Er det ikke fantastisk? Landskapet ser så levende ut. Absolutt. Det er som et maleri som blir levende. Hva annet liker du med New Zealands natur? Det frodige landskapet og de fantastiske fjellene er uforglemmelige. Jeg kan tenke meg. Har du besøkt noen nasjonalparker der? Ja, jeg utforsket Fiordland nasjonalpark. Det var magisk. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne gå en tur dit en dag.